Hei sånn, da har Skigo Racing Team forflyttet seg til bymarka Trondheim. Vi er klar for marka rundt. Det er pluss minus 1400 deltakere og skikkelig klar for en folkefest. I dag er det strålende sol. Vi har tatt høyde for at det er meldt litt annerledes. Men vi har jo hatt noen rundt løypa. Johan? Ja. Ja, marka rundt nærmer seg her nå, og det blir jo veldig, veldig spennende i år også. Det er hard løype, så jeg vil ha i de anbefalingene å åpne litt rolig, samt å smurt skia godt, så det er skikkelig godt feste. Det er ikke noe sånn typisk stakeløype det her, og det, de som har gått i marka før, de vet hva marka har å by på. Det som vi anbefaler på feste er å ta sandpapir i festesonen, få opp hårene, så basevoksen du brenner inn fester seg godt, for det er et langt skirenn. Oppå der anbefaler vi å legge HF-rød. I og med at værmeldingene er litt tricky, så kan det hende at du må legge litt HF-gul i tråkket for å få skikkelig feste. Ikke de som har rødski, ikke glem å ta med dem, de kan bli høyaktuelle. På gli så er LF grafitt i bunn, HF oransje med 22 pulver. Det er også viktig å få i seg nok væske og næring under et så langt og hardt renn. Har du noen anbefalinger der, Johan? Ja, mat og drikke underveis er jo veldig viktig. Det er jo for dumt å gå til om underveis, og anbefaling da er å begynne å drikke tidlig, og kanskje spise etter en halvtimes tid. Og spise godt før start, helst 2-3 timer før. Det er det som er det beste. Da ønsker vi alle sammen lykke til. Følg med på skigo.no og Facebook-siden vår for videre oppdateringer om siste nyheter om for eksempel festesmuling.